Tatoveringsstudio startet jeg i 2002, så det begynner jo snart å bli 20 år siden jeg startet studioet. Jeg hadde drevet med tatovering et par år før det, så i hvert fall det er et yrke som jeg synes er veldig gøy å holde på med, rett og slett. Oppveksten min? Vokste opp på Karmøy, Kvalavåg. Tidlig interesse for musikk generelt. Det startet faktisk med Kiss-kort, eller den her stjernepåsen. Vanlig rockegata startet det egentlig med. Og så var det jo Metallica og litt sånn, litt hardere. Og så var det vel Slayer, og da var det liksom, da var det gjort. Det var liksom ikke så mye å finne på, om jeg skal si. Det var jo, ja, du måtte liksom finne på ting på egen hånd. Og så fikk jeg da et trommesett, etter faen hvor gammel jeg var, det var 14-15 år eller noe sånt. Jeg hadde null peiling på å spille trommer, og da mener jeg ingen snøring. Og så ble det da at jeg ble bare sittende liksom oppe på rommet og denget løs på trommene. Dag inn og dag ut. Så jeg tror jeg hadde det ganske lenge før jeg helt tatt lærte bare det å spille en takt, liksom. Jeg var ikke et naturtalent. Men jeg hadde viljen til å bare øve da. Det var ikke noe YouTube når jeg vokste opp, så da var det liksom... Ja, vi satt og hørte på Walkman, liksom, og så bare skjønte hva er det som skjer? Og hadde liksom ingen peiling på teknikk eller sånne ting. Det var helt fjernt. Alle disse håpløse forsøkene på å starte band da. Litt umulig selvfølgelig i Etne. En annen fyr som likte heavy. Og han skulle også spille gitar, så det ble ikke så mye band ut av det. Og så traff jeg folk her, det var Kajoni Mosaker da, som tilbrakte feriene sine inn i Etne. For der hadde onkelen hans gård, noen 100 meter fra der jeg bodde. Jeg var jo der ganske ofte på besøk, og Ivar bodde da i Etne. Og så var det søskenmannen mitt, han kjente jo da Ivar litt grann. Og så var det sånn at når vi var på butikken, og så begynte han, eller det jo preker bare å hilse litt, og så ble jeg på en måte introdusert til han. Men da var han, som sagt, jeg tror han var 10 år. Han var jo en eldre fyr med langt hår, og fete t-skjorter og sånt, så det var liksom om å komme seg ned der og begynne å henge litt med han da. Og slagverk hadde han hjemme. Så når jeg endelig klarte å få stablet skikkelig band på beina da, så var det ingen vei tilbake. Helt i starten så var det jo Ivar, og så var det en som heter Olav Berland, som også var fra Etne. Og så var det en som var det Mael han het? Han hadde vel egentlig ikke, jeg tror han spilte på kassegitar, og han spilte bass liksom da. Men så var det da Obnoxious kom litt senere, for da begynte vi å øve på Slakthuset. For tidligere så øvde vi bare hjemme hos meg i Kvalavåg. Fordi at jeg hadde trommene der, og det var lettest å ta med gitaren. Jeg synes det var i hvert fall lett på en måte å jobbe med Ivar, fordi han var så kreativ, han var så musikalsk, og det var lett liksom, han kom med ideer, og det var liksom, jeg skjønte med en gang på en måte hva slags retning han ville med trommer og sånn. Og fikk startet da dette bandet som ble hetende Obnoxious. Så alt hørtes ut som Anthrax da. Det var kun Anthrax rip-off. Minst like bra og sånt, ja. Ja. 10 år gamle meg ville kanskje hevde at det var bedre. Ja. Og det var jo dødskult, men det var fortsatt litt sånn at jeg følte jo at det manglet ting da. Extreme metal er jo ofte en sånn samlebetegnelse for alt som er av ekstrem musikk, altså både trash og death metal og black metal. Og så har jo disse undersjangerene sine egenskaper. Så black metal er vel gjerne ofte litt mer primitivt, ikke så polert og teknisk som for eksempel death metal. Og black metal ble jo i hvert fall sånn fra gammelt av da gjerne tilskrevet musikk med et okkult eller satanisk innhold. Mens både death metal kan jo handle om alt fra død og fordervelse til miljøaktivisme og den slags. Mens thrash metal er jo da litt mer sånn temposterkt, kanskje litt mer riffbasert.
ut, og ja. Thrash metal jo gjerne litt eldre enn death metal, så death metal kan jo da gjerne bli sett på som en slags sånn videreutvikling av thrashen som oppstod på tidlig 80-tall. Jeg og Kjetil gikk jo på samme skole, og foreldrene våre var omgangsvenner. Vi har alltid hatt en liksom sånn felles interesse for musikk da. Så det var det jeg tror det startet, liksom, at meg og han fant ut at nå må starte et death metal-band, for det var det mest ekstreme som eksisterte på det tidspunktet. Så hadde jeg hørt om et band som heter Obnoxious, som også øvde i rockekjelleren, med en gitarist som hadde enormt kule, feite gitarsound, liksom. Det var veldig tungt, det var... Ja, så vi ble enige om at vi må finne ut hvem den fyren her Så snakket vi med noen folk her på huset, så fant vi ut at det var en fyr som heter Ivar, og han var 12 år på det tidspunktet. Han fylte 13 en uke eller to etter vi hadde begynt å spille sammen som Phobia da. Så han var jo litt lavere enn meg og Kjetil. For å si det den måten. Han har tatt oss igjen da, i senere år. Men han spilte tøft, han spilte tungt, og det var liksom akkurat det vi hadde vært på jakt etter, liksom. Noe som kunne spille death metal. Og vi hadde mye av de samme musikalske referansene, og det var ganske sjeldent å finne i en 12-13-åring. Det må jeg si. Når da liksom den henvendelsen fra Heffy og Grutle kom, og vi var med å spille med de, så var det liksom kan umulig ha tilbrakt noe tid og tenkt sånn for og imot. Det var bare fett, liksom. Jeg tror, hvis vi prøver med en sånn sportsmetafor, så var det vel litt sånn med en sånn entusiast som liksom drev og trikset og spilte fotball utenfor stadion, og så får du gå døra opp, og så blir du spurt om du skal være med og spille inne, liksom, på selve laget. Så det jo en veldig stor og kjær greie for meg, da. At de liksom plukker opp det. Fra gata? Fra gata, omtrent, ja. Det var jo for oss en vanskelig periode, for oss en vanskelig periode, for han det vanskeligere går jeg ut ifra, for da ble jo vi veldig strenge inne i ettene der, stefaren og jeg. Vi syntes dette var skummelt. Han var 13-14, og vi forstod at de guttene som var kjekke gutter, det forstod vi, men at de var myndige. Så vi satte ned foten ganske mye. Fikk ikke lov å reise til Oslo, for eksempel. Det ble mye krangel ut av dette en periode. Og så var det jo dette med greven som vi leste i avisen, og kirkebranner, og så for oss var det ganske nifst. Så at Ivar gikk videre etter den perioden, det var nå i grunnen på tross av oss. Ikke så mye på grunn av oss, men han hadde nok mer støtte hos faren sin i Haugesund, biologisk faren, hjemme i Etne. Personlig, en veldig stor bit var den her Anthrax-konserten i Oslo på Rockefeller. Og da har han jo fortalt etterpå, faren min, at han var jo ganske nervøs med 10-åring, og kjørte han opp der, og så stod vi i køen utenfor Rockefeller. Han kjente at han begynte å bli nervøs, for det var jo mye folk av sånne med diverse frisyrer og jakker og merker og dødninghoder og alt og sånn. Det begynte å bli litt sånn commotion i køen, litt sånn sen åpning av dører, og da kjente han følte på det at nå var han kanskje ikke verdens smarteste far som hadde liksom dratt inn. Det var 18-årsgrense, men vi hadde fått sånn vergeordning da, avklart på forhånd. Men så sa han at da begynte folk rundt oss, disse her små karene, og liksom, hei, det kids her, liksom, gi de litt plass og sånn. Og da hadde hele den her liksom, fiskestimen lagd til et sånn lite rom for oss der da. Og folk passer på liksom, at disse her små tassene ikke ble dyttet på. Da ble han liksom litt sånn stum da. Kunne ikke se for seg at det skulle gå så greit. Når vi kom inn så var det folk som så at vi stod der nede og hoppte. Så de gikk liksom til folkene som jobbet på venue og fikk ordnet oss en plass oppe på galleri og så videre.
bare utrolig behjelpelig, for da synes jo folk at det var kult at det var småttiser der, sant? Og så det er jo sånn som jeg tenker når vi ser kids på konserter nå. Fett, da er liksom neste generasjon i gang. Så han har en veldig positiv opplevelse av det da. Og det var jo ting han fortalte videre og sånt. Så den var nok ganske viktig for, i hvert fall i min husholdning. Ja. Det er liksom klisjeen med Røde Kors-arbeidere, sier det, og folk som er rundt på forskjellige festivaler, at når de skal på metal-konsert, da er de lav puls. For det, ok, folk drikker like mye eller mer, men de har en annen kultur på det. Og det er på en måte ikke festival, det er ikke en sånn frislipp ut og lufte dine indre demoner, liksom, med springskaller fra hyggelige småbarnsforeldre som bare mister den, liksom, de kommer seg ut av et eller annet de er frustrert av. Men her er det folk som lever i den kulturen, altså de lever med. Det er ikke noen krav til noen andre prestasjoner, altså i forhold til posisjon og kulhet og sånne ting. Det er ikke noe annet enn å være interessert i musikken. Da er du kvalifisert. Du er der fordi du liker musikken. Ok, velkommen. Vi har aldri sett på det sånn som skremmende, og vi kjente jo alle disse guttene, og det var kjekke gutter. Så ja. Nei, vi har aldri syntes det, men det er klart at det er mange av vennene var sånn at det var ingen som forstår noe av den musikken, og ikke hører på den heller. Men vi har jo vært med på utvikling jo, og vet hva det er, og vet hva en skal høre etter, og vet hvor fantastisk framgang de har hatt. De er jo veldig flinke nå, altså. Så jeg er stolt over det. Vi fikk mange fine, etter hvert diskusjoner, rett og slett sånn musikkpolitiske diskusjoner ut av den perioden, de par årene der, før det, hva skal vi si, roet seg ned, og vi skjønte at han og de eldre guttene var på en vei som vi kunne akseptere musikalsk. Det var ikke på noen farlig vei, forstod vi. Men det tok sin tid før vi forstod det i heimen, i Etne. For meg var det jo alltid veldig stas, som den yngste da, å få være med liksom, de større gutta. Når du er 13-14 så er det jo ingenting som er kulere enn å henge med 16-18-åringene. I bunnen så var det jo en interesse og lidenskap for musikk. Så gjorde at det var et veldig inkluderende og bra miljø da. Opplevde jeg. Det er liksom kriteriene for deltakelse og aksept. Det gikk rett og slett på interesse for musikk. Jeg var ung, drakk ikke øl, hadde liksom lys stemme, var kortere enn det. Men jeg kunne spille gitar og skrev låter, så da hadde jeg på en måte det holdt på et vis. Og det synes jeg jo er en veldig bra ting når jeg ser tilbake på det. Sånn er det vel kanskje. Sånn skulle det gjerne vært mer av, tenker jeg, for unge folk. At det finnes plasser der du kan få liksom, status og aksept gjennom noe du er flink til da, ikke nødvendigvis bakgrunn og antall likes og sånn. Husker her faktisk, når jeg var liten, så var det ikke gelender her, så sympatisk nok så bygde de gelender etter med ungene var flyttet ut. Takk for det. Foreldrene mine var jo interessert i rock og klassisk og sånne ting, men de skjønte jo selvfølgelig ingenting når vi begynte med det vi begynte med etter hvert da. Så de måtte jo justere seg inn på det da. Men siden det var jo avkommet deres som spilte og ga ut plater, så etter hvert så satte de seg ned og hørte gjennom ting og fant jo ut at det var jo tross alt noe der, ikke bare bråk, ikke sant? Det var musikk. Det var musikk, vet du. At ikke de skjønte så mye var kanskje ikke så grådig farlig, for de kjente vel igjen en annen form for lidenskap for musikk da. Og så lot de på en måte tvilen komme oss til gode. De så også at vi var seriøse oppi all fjasinga, liksom. Så var det noe som betydde for noe, ja, det var veldig sånn eksistensielt for oss da. Vi gikk inn i det med hud og hår. Så lenge du gjør noe da, som du brenner for og har en annen form for innsats i det, så er det akseptert.
Supporterklubben har vi jo alltid vært i. Ja, med glede. Og de var jo ofte her, så vi kjente de alle sammen. Så det ble en del av familien på en måte. Og da når søster til Kjetil gifta seg, da var Ivar med i bryllup, og da var det kjekt å hilse på sønnene våre, sa de. Jeg trodde at Ivar også var vår sønn. Om det ikke var nødvendigvis sånn støtte i form av sånn på første rad og kjøre på gutter, liksom. Heldigvis ikke. Heldigvis ikke. Så var det mer sånn, ja, de gjorde vel det de kunne for å støtte opp, og det var i mange tilfeller å, ja, la oss holde på med det i fred. Noe konkret da, altså, vi fikk jo blant annet lån av Elisabeth mot Kjetil. Som gjorde at vi kunne få gjort ferdig demoen vår. Fatteren lagde mat, middager og sånt, etter vi hadde øvd og så videre. Ja, så betalte de jo trykking for første Enslaved T-skjortene. Ja, det gjorde de. Det var kopiering på lærerværelser. Ja, for begge to var lærere, så det var veldig praktisk å gi et demokassett. Det var nettopp en lite kjent faktor i suksessen til norsk black metal. Lærerforeldre som ekser også democovers. Vi var vel faktisk i Oslo og tok imot en spellemannspris for det jo, mens de var spilt i Spania. Ja, det gjorde vi. Vi tok imot spellemannsprisen. Og på den festen var vi etterpå da, og alle spurte hva slags pris vi hadde vunnet. Jeg får bare på spellemannprisen. Og snakket med alle disse kjendisene. Og da kom Mia Gundersen og sa, så flott at dere kan ta imot prisen for guttene deres, det var så flott. Så de var overgitte da, over hva pris vi hadde tatt imot. Heavy metal parents. Plutselig så bare sa det fuff. Og så gikk det 2 sekunder, og så gikk alarmen. Og så tenkte vi må jo få slokka faenskapet. Så tråkket jeg oppi med dette litt for store bootsene, og de satt jo dønn fast. På foten liksom med flammer. Så jeg hoppet jo rundt her og med den brennende bøtta.